Jo, yes, da er vi klar for ny Salamander-sketsj, så nå har jeg treffet på tre fans. Yes. Oh yeah! Alexander Stang! Oh yeah, og nærmer seg fredag. Og da gleder jeg meg til party, ass. Og jeg starter litt oppvarming til party. Yeah! Husker det, kanskje ikke du husker meg. Årene jeg har gått, rappet med jobb, jeg har gått det på dag. Det er så vanskelig å sove, ass. Faen, hva er det for noe? Shit, ass. Jeg tror ikke jeg er alene her i rommet, ass. Å, herregud, det er tøft å bo alene, ass. Faen, jeg skulle ha på en dame, ass. Mamma. Å, fy faen, hva er det igjen, ass? Oi. Hva faen kan det være, ass? Helvete, ass. Nå er jeg så redd jeg føler for at jeg skal pisse på meg. Ah! Shit. Jeg tror jeg så en skygge, ass. Søtta, eller hva faen er det? Oi. Jeg pleier aldri å banne egentlig, men jeg er jo så pissredd, ass. Shit, ass. Oi, ja! Ah, yes. Shit.
herregud. 28 år. Må ikke være redd for noe, da. Hele dagen da. Jeg gjør noe fornuftig. Men jeg tør ikke da, så er jeg helt limfast i senga. Herregud da! Fy søren, ass. Nå føler jeg blir så helt hvit i ansiktet, ass. Faen, jeg blir så livredd, ass. Fy faen, det er verre enn skrikken, ass. Fy faen. Livredd, ass. Nå må jeg få meg baller, ass. Få meg dame, ass. Nå tør jeg faen meg ikke være alene lenger, ass. Tøft å bo alene, ass. Jeg bor på en måte ikke alene, men jeg har jo nabo under meg og ved siden av meg. Så er det ledig ved siden av meg. Til salg ved siden av meg. På en etasje. Her igjen! Fy faen, jeg er jo... Faen, helt rundt meg, ass. Hva faen er det jeg ser for noe? Jeg kommer aldri til å klare å... sove igjen, ass. Jeg tror jeg faen meg... Hva faen er det jeg ser, ass? Det er fengselet mitt, ass. Fengselet her. Mamma. Vet du om jeg skal tørre å ta litt igjen? Kom igjen nå! Det var en liten titt da. Oi, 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 mamma. Hjelp meg. Det er monster her. Håper ikke hjertet stopper, ass. Jeg er for ung for å dø. Oi, oi, oi. Ikke pustet vondt. Pust forsiktig. Jævla stankelbein! Åh, det er så dødt her. Jeg hører jo nesten ingen mennesker. Jeg må få noen til å lage litt lyd. Kanskje jeg hører noe tilbake for noe svar hvis jeg spiller litt grann på den her. Hør da. Oi, oi, oi. Nå våkner navnet her. Husker det kanskje ikke du husker meg. Årene jeg har gått, rappet med